Nå er vi på Ullern. Vær så god. Få sendere og ekstra sponsor. Så bare dele litt ut Ullern etter hvert. Ta den på. Vi er veldig engasjerte, og vi har veldig mye å tilby. Veldig mye forskjellige tilby. Vi har et eget band som har stått på. Andrea! Og de er veldig flinke, og vokalisten er han blonde, og trommisen er han med lua. Ja, om jeg kan si, de lager stemning. I full pup, ja, selvfølgelig, spiller bra konsert. Ja. Promote Ullern så blir det bra som mulig. Det har vært kjempegøy da Ullern har støttet de skikkelig, og det var dritbra. Så jeg regner med at de lager like mye liv igjen som de pleier. Kult. Fortell litt hva slags kolleksjon, drømmekolleksjon har dere lyst til å lage. Hvordan skal det se ut? Fargerikt. Masse farger og surf. Kult. Originalt, noe nytt som ingen, som folk blir overrasket over når de ser det. At det var sånn, wow, sykt bra. Go! Go!